Ja, folket, det tid for julekalenderen. Vi skal trekke vi. Det var... Det skjer jeg har hatt på meg litt... Ja, det ikke så gærlig mye å se på. Jeg må skifte. Det lukta drit i hele Øvre sentrum. Hva det som skjer? Det ikke sånn det skal være noe før jul. Heldigvis så holder han på å ordne opp, og skitlukta, hun kommer nok til å forsvinne utover. Det rett ned om en Børge Pettersen, så det kanskje ikke så rart at det lukta litt rann. Sånn, vi får bort den lukta, så det greit. Ok, vi skal trekke for luka for i går, og spørsmålet vi stilte i går, det var hva hette forestillingen som Øvrerevyen har sist helga i oktober? Det var ball. Det var ball, og det hadde de tippet mest av hele gjengen. Det var noen som hadde slevet litt rann, men det er nye sjanser, så de er ikke med i trekningen nå, men... De 109 som er med i trekninga, de er med i trekninga. Vi har trekt, og vinneren i dag, det var nummer 101. Nummer 101, kom med det. Ja, da, det var dyrlegen på Smøla. Og Jorjo Sjølberg, du har vunnet. Og hva har du vunnet? I dagens luke kan du vinne en Bergans ryggsekk. Og premien kan hentes på Sport og Strøm på Smøla. Du har vunnet en bergansekk til en verdi på 499 kroner levert av Sport og Strøm. Mine damer og herrer, en kjempepremie å ha med seg. Og du, Rulf, du kan ta med en fara på Sport og Strøm, og så henter du deg premien din. Sekk til 499. Gratulerer, og du, Rulf. Godt gjort. Vi åpnet en ny luke selvfølgelig i dag, og i dag er spørsmålet. Hvor gammel er Smølaordfører Roger Osen? Roger, du skir ung ut, men nå skal vi finne ut hva gammel er du egentlig? Eller egentlig, det er da så gammel som du er da. Det er det de skal finne ut. Åpne luka, folkens. Gå inn på nvnytt.no. Vi har mange fine premier å vinne. Sponsa har gode lokale bedrifter. Støtt våre lokale bedrifter nå før jul. Så er de med i å gå inn på nvnytt.no. Klikk dere inn på julekalenderen og åpne luka. Hvor gammel er den Roger Osen? Det spør vi om i dag. Lykke til.